dager så får vi mange gode råd om å ta vare på oss selv, hvordan vi skal gjøre det, og ta vare på andre, og ha det bra i familien. I denne filmen så vil jeg gi noen tips som har litt mer direkte innvirkning på hvordan vi har det i kroppen. Jeg skal komme med noen tips og triks, og favoritten min det den som jeg kaller for lommelykten. Hvis du ser for deg at du har en stor lommelykt med en stråle som du kan justere bredden på, så kan du altså selv bestemme hva du skal ha oppmerksomheten på. Om du skal ha oppmerksomheten ut på ting utenfor deg, og bare legge merke til en smal stråle, bare legge merke til en liten ting ved det. Eller om du justerer strålen sånn at han blir bred, og at du legger merke til mye. Typisk er jo også at hvis vi er på tur i skogen, at vi enten da plukker på et blad og legger merke til den, eller en vårblomst. Eller at vi står og legger merke til utsikten og også hvordan det kjennes. Men vi kan også vende den lommelykten mot oss selv, og enten da legge merke til bare en liten del av kroppen vår. I sånn meditasjon så begynner man gjerne å kjenne på venstre stortå. Eller du kan legge merke til hele kroppen. Poenget her er at du har en frihet til å kunne flytte oppmerksomheten din, for det der stresset og plager ofte oppstår, det er når vi er liksom låst til ett blikk, da. At ikke vi kommer unna det som kanskje plager oss. Så det å trene på å flytte oppmerksomheten ut, brei, smal, innover, brei, smal, det er veldig nyttig. Yes. Du skal få en del andre tips og triks. Det som kanskje er det aller mest grunnleggende, det er bare det å se seg rundt. Bevege øynene, la bevege hodet, eller hele kroppen. Og så bevisst legge merke til det du ser, og kanskje også benevne høyt de tingene du ser. At du ser et hvitt vindu, et grønt bilde, en oransje bamse, rød vegg, og så videre. Du legger merke til det du ser, og så benevner det. Det kan ofte være med på å gjøre at vi vender oppmerksomheten litt, liksom vekk fra det stresset vi har inni oss, og ut, og at det roer hele nervesystemet. Ofte, som jeg vil tro at mange også gjør helt automatisk, er at når man ser rundt seg, også gjerne da bare lar blikket hvile på noe som du synes er behagelig og fint å se på. Kanskje det er en blomsterbukett, eller det kan være en gave fra tidligere, noe som er med gode minner. Så kan man slutte å se på det og dvele og ja, legge merke til hvordan det kjennes. En annen øvelse som også er ganske enkel, det er jo det som kalles for grunning. At hvis du står, så legger du merke til føttene i gulvet. Kjenner at du står stabilt, kjenner kontakten med gulvet. Eller hvis du sitter, kjenner du også kontakten med stolen, kanskje med lene. Og legger merke til liksom at jorden, stolen holder deg oppe, gir deg støtte. Det i seg selv kan også berolige nervesystemet. Og hvis du liksom ikke kjenner kroppen noe særlig, så kan det hende at du bare trenger å bevege litt, krumme litt på tærene. Bevege det litt for det som kommer litt i gang. Det er ikke alltid vi trenger å opp og danse med en gang. Ofte hjelper det å bare bevege seg litt for å kjenne kroppen litt bedre. Men noen ganger så er det veldig godt å få beveget seg litt mer, da. Når du strekker seg, retter seg opp, krumme ryggen. Små bevegelser er ofte nok, og ofte det beste. Med mindre du skal trene, selvfølgelig. Og så er litt av kluet i hverdagen det å bruke de musklene du trenger, men ikke så mange flere enn de du trenger. Sånn at hvis du holder på å jobbe, kanskje innimellom observere skuldrene dine, og legge merke til om de er liksom her oppe, eller om du er avslappet i skuldrene dine. Legge merke til det. Hvis man gjør det regelmessig, så vil det etter hvert gå mer og mer automatisk også. Hvordan er det med kjeven? Den anspent biter du trener sammen for tiden. Kanskje du kan la tungen hvile liksom ned i munnen, og la tærne ha litt avstand, slappe av i det området her. Det her kan også være godt å massere, forresten. Eller så kan det hende at du har lyst til å banke litt på kroppen, klappe på den, få litt liv igjen, kjenne at «Åh, ja, det her er jeg».
Og selvfølgelig også presse tær og føtter mot gulvet, og kanskje skjønner du også at du trenger å trampe litt i gulvet. Det som også kan være nyttig for mange er å gå eller kjøre en tur, eller jobbe fysisk, ja, hogge ved, andre ting. Alt generelt så er det sånn at alt som har med rytme og gynging å gjøre, det kan være bra, om det at du har en gyngestol, eller en huske, eller at du leser dikt, men hører på musikk, klappeleker, eller at du leker sånn fang meg leker, kan også være veldig godt for oss. Det er viktig å bruke sansene. Det kan være godt. Om det så bare er at du kjenner kanten av bordet. Eller holder på en piggete stressball. Den kan også være veldig god å massere ryggen med, forresten. Når du bruker sansene, så handler det om noe så enkelt som at du litt bevisst drikker en kopp kaffen, eller lukter på kakaoen, eller hvis du går av tur, at du lytter etter småfuglene, og kanskje smaker litt sakte på en drops, eller noen elsker jo fishermans, for det får de liksom virkelig, våkner de litt til, da. Når det gjelder pusten, så er det enkleste det er jo bare å legge merke til pusten, uten å endre. Bare det vil i seg selv gjøre at både pusten og kroppen og sinnet roer seg. Du kan kjenne bare fornemmelsen liksom, av luften som beveger seg inn og ut gjennom nesen. Eller kanskje kjenner du magen som beveger seg når du puster. Og hvis du vil gjøre noe mer enn det, så kan det være lurt å vite at hvis du blir beroligere, så kan det være godt å puste lenge ut. En fin øvelse der er at du puster til 4-6, mens du beveger hånden din. For eksempel at du puster inn mens du teller til 4, og ut mens du teller til 6. Og gjentar. Når du puster lenge ut, så blir kroppen roligere. Når du puster kraftig inn, så blir kroppen litt mer aktivert, du får litt mer energi. Eller, oi, og gjespe. Det gjør vi også automatisk. Mange synes også at det kan være godt å ta en tankereise, og i disse dager burde jo det være ekstra populært. Du kan gjerne lage deg et såkalt trygt sted, et sted der det kan være godt å reise til i tankene dine. Forestill deg at du er på et godt sted. Og legg med alle sansene merke til hvordan det er å være der. Og også legg merke til hvordan det kjennes i kroppen å være der du er. Så kan du mane frem dette bildet her innimellom når du trenger det. Du kan jo også selvfølgelig gjenkalle et øyeblikk som gjør deg glad, eller noe som du gleder deg til senere. Ofte så vil sånne tankereiser eller minner også kunne være litt sånn dobbelt, at vi både blir glad, men så blir vi kanskje trist fordi at det er fortid, eller fordi at ikke vi kan gjøre det nå for tiden. Og ja, sånn dagdrømmer, det kan være bra. En annen ting som vi ofte glemmer litt, det er det med grenser, eller hvis det blir ofte sett på som litt sånn egoistisk da, hvis noen ja, vil trekke seg, eller ikke vil være sammen med andre, eller, ja, det. Så, men vi alle har det behovet for å trekke oss tilbake av og til, og ha vår frizone. Det kan selvfølgelig være utfordrende nå, men er det mulig å lage, hvis du trenger det da, en fysisk avsperring liksom rundt arbeidsplassen din, en slags sperrebånd, kanskje med skjerf, eller sette et opptatt skilt hvis du har en egen dør til det rommet du er på, gjerne med åpningstider. Du kan lage deg en hule. Kanskje noen vil like å sitte der og jobbe. Du kan forskanse deg på badet, men er du voksen, så gjerne beskjed om hvor du er og på tid du kommer tilbake. Ellers så er jo det veldig viktig at vi er oppmerksom på at vi trenger omsorg. Og det er ikke alltid vi møter de som ellers kanskje er med på å gi oss omsorg. Og når vi gjør disse øvelsene her, så er det viktig at vi kjenner etter i kroppen hvordan det oppleves. Og siden sånne fornemmelser i kroppen kommer og går, så er det ikke sikkert at du kjenner noe, og det er også helt greit.
En enkel måte er jo å legge en hånd på brystet og en på magen. Eller en på brystet og en på pannen. Det kan virke beroligende. Du kan ta en pute og legge på magen. Eller pledd, skjerf, jakke, godt rundt deg. Noen liker godt å ha en caps på seg som de trekker godt ned, eller en hette. Det kan også virke regulerende. Varme er godt for mange. Om det er varme flaske i fothenden, eller du drikker noe varmt, varmt fotbad, varm dusj. Og er det sånn at vi har stress over lengre tid, så blir sansene ofte litt ekstra sensitive, fordi vi har vært på vakt veldig lenge. Og da er det lurt å gjøre det som er mulig for å redusere den belastningen. Om det er at du trenger å bruke ørepropper, eller skru av taklyset, bruke myke klær. De siste årene så har vi også blitt mer og mer bevisst på en annen ting, og det er det som vi kan kalle for selvmedfølelse. Det er også veldig helsebringende. Jeg legger til noen lenker, en lenke her som du kan følge hvis du vil ha noen lydfiler med noen øvelser på det med selvmedfølelse. Ellers er det selvfølgelig godt for oss når vi både sender og mottar hyggelige hilsener, eller at vi smiler til mennesker, møter på tur eller naboen hvis vi har det. Vi er jo i utgangspunktet sosiale vesener, så den kontakten der er viktig for oss. Våg å sende den ekstra meldingen, ta en telefon, både for din egen og for andre sin skyld. Ha det så godt som det går.